Hjertelig velkommen skal du være til Langjökull. Vi står midt oppe på en isbre på Island, og vi kjører kanskje en av verdens råeste busser. Dette er Sleipner. Velkommen ombord til Sleipner. Og dette her, hva er det vi sitter og kjører? Jeg kan ikke forklare det. Vi sitter i et hjemmelaget bygg her på Island, laget av mannen som eier og drifter denne bussen. Vi er nå midt oppe på isbreen, og vi kjører nå med endeløse sletter, og det er is og snø så langt øyet kan se. Denne bussen her var i utgangspunktet ikke en buss. Denne her har gått som brannbil i USA, og så har de fraktet den på båt over til Island, hvor de selv bygde om hele bussen til å bli dette her monsteret av et fantastisk kjøretøy. Fronten er hentet fra en Volvo FMX, og alt innvendig, fra seter og paneler, er hentet fra en spansk påbygger. Så dette her er en fantastisk spennende buss, og vi har en kraftpakke av en buss. Jeg har brukt det ordet før i andre filmer. Her sitter det en motor fra Caterpillar på over 800 hestekrefter, og vi har mer enn 3000 newtonmeter på denne her doningen. Denne bussen er utstyrt med en dieseltank på 900 liter, nesten et tonn med diesel, fordelt på 2 ulike tanker. Det er en enorm opplevelse å sitte her midt på isbreen og kjøre denne her bussen, faktisk med passasjerer. Da vi organiserte den turen her, så fikk vi lov til å ta med turen, men da ville de gjerne ha med seg litt ekstra folk ombord for å vise fram denne tøffe bussen. Så det sitter faktisk fullt av folk bak og har en liten fest mens vi prøvekjører dette her kjøretøyet. Hvorfor ikke? Det her er jo en fest. Jeg sitter nå og ratter en buss som har de største hjulene jeg har sett i hele mitt liv. De er 2 meter høye og har hele 78 tommer, så det er noen enorme hjul som sitter på den bussen her. Innvendig så er det 48 seter, og det er til og med 2 toaletter. Og de har pimpet bussen med enorme stereoanlegg, så her kan du ha julebord og 17. mai på samme tid. Girkassen i bussen, det er en amerikansk Allison, og det er en automatisk kasse på 7 trinn. Vi har også en retarder, og ellers i bussen så har vi håndbrekket her fremme, og vi har et instrumentpanel som er helt unikt noe annet jeg har sett før i en buss. Her fremme så har de installert en iPad som måler alle lufttrykk i alle dekk, og her kan du fylle og tømme luft i dekkene mens du kjører. Det er jo fordelaktig å ha så lite lufttrykk som mulig når du kjører på sånn her terreng, sånn at du kan bare flyte over snøen og følge terrenget så godt det bare går. Jeg har sagt før at jeg har kjørt det aller meste som er på hjul, og det har jeg nå innsett at det har jeg ikke gjort. Fram til i dag. Nå har jeg virkelig kjørt det meste som er på hjul. Vi kjører altså på et vulkansk område, men tildekt av is og snø, og det er bare vidt så langt øyet kan se, og det er et dashpanel her som ikke har sett maken på. Rattet er 90 grader skjevt, og det er bare så mye rart her inne, men det er hjemmelagd, og det er med stil, og det er med en gjennomførbarhet som er helt annerledes enn noe annet jeg har sett i hele mitt liv. Dette bygget her er konstruert av eieren selv, og han heter Valti, og er en veldig hyggelig islandsmann som har bygd sånne her busser helt siden år 2000. Første bussen han bygde, det var bygd på Man, og da har han bygd om sånne enorme monster truck-busser ut av gamle militærlastebiler. Og nå har han fått tak i denne her enorme brannbilen fra Amerika, som han har hentet hit til Island for å bygge om. Og vet du hva? Prosessen fra i dag til han plukket opp brannbilen i Amerika har tatt 4 år. Første 2 årene, det var å bygge
monstertrucken, sånn som vi kjenner den i dag. Og så har det vært 2 nye år med å utvikle den og få den til å bli Sleipner sånn som den står i dag. Og nå går den sommer som vinter her oppe på islandske isbreene og kjører turister rundt på disse her enorme slettene med is og snø. Vi kjører altså over enorme humper, og vi har 4 akslinger. Og hver akslingene har 2 hjul, så vi kjører altså en 8-hjulet buss. Og hvert eneste hjul har en selvstendig fjæring, så du merker nesten ikke smellene av humpene. Du merker bare den der bølgingen og juvingen over humpene. Og det å sitte her fremme, jeg må bare le, og se i speilene, det er som å si, altså, du sitter og kjører et monster av en muskelbuss. Hjulbuene stikker ut 70 meter fra siden av bussen. Det er som å sitte og kjøre det bredeste kjøretøyet i hele verden. Denne bussen er 3,47 meter bred, 4,2 meter høy og 15 meter lang. Altså halve bakbussen er bare en enorm motor. Dette her er jo ikke en buss som er bygd for fart. Dette er en buss som er bygd for kraft. Når vi begynner på parkeringsplassen før isbreen, så kjører du ganske rett opp snøsidene, og der ligger du maks i 10-15 km i timen, og der er det kun råskap og kraft som gjelder. Og det samme her oppe også. Du skal ikke drive og kjøre for fort, for du ser det her hopp og sprett vi driver med nå. Dette her er mer opplevelsen. Denne bussen går året rundt oppe på isbreen, og i dag har vi jo fått en fantastisk fin dag. Og det er vindstille, det er helt perfekt her oppe. Så i dag er det bare å cruise og nyte forholdene her oppe på isbreen. Og hvor skal man kjøre? Her har vi en Garmin GPS som har en forhåndsinnstilt rute som vi nå følger. Og det er helt umulig å vite sånn akkurat hvor vi kjører, men vi følger den sånn etter hvert på GPS-en og prøver å holde den retningen som den gir oss. Og det har gitt oss en enorm opplevelse, og vi har kjørt forbi bresprekker, og vi har kjørt forbi mye flott å se her oppe. Oppe på isen her så er ikke bresprekkene noe farlig. Det er liksom nede ved kantene, og når du klatrer, du skal passe deg for de bresprekkene, og hvis det kommer nysnø over store bresprekker. Men sånn som vi kjører her nå, så har ikke det noe ting å si. Nå begynner det å komme litt fjell og annen natur i bakgrunnen, og det er en spektakulær opplevelse å sitte her oppe og kjøre. Vi er nå i slutten av juli, og vi har fått på oss en kjeledress tilfelle det skal bli kaldt eller dårlig vær, men det kommer ikke til å bli hverken eller her oppe i kveld. Nede på parkeringsplassen var det ca. 9-10 grader, og her inne så er det mye varmere når sola står på. Det blir litt som en lite drivhus her ombord, så vi har takluker, og vi har alt det vi trenger her inne. Framme på frontruten så har vi varmetråder i hele frontruten. Det kommer nok godt med på en kald islandsk vinterdag når snøen og isen bare fester seg på alt som er her ute. Og kommer du noen gang til Island, så er det én ting du skal gjøre. Du skal oppsøke Langjökull, og så skal du ta deg en tur med Sleipner. Men i dag har Bussmagasinet fått en eksklusiv prøvekjøring med dette, jeg kaller det fenomenet av en buss. Jeg vil jo faktisk si det at det er ok oversikt i speilene. Vi har jo en enorm A-stolpe her fremme, som det gjør at det er litt vanskelig å se biten der, men vi skal jo aldri inn i noen rundkjøringer eller noe som helst. Bussen har faktisk lov å kjøre på vanlig vei, men ikke med passasjerer. Det er jo et stort og bredt og tungt drag dette der. Bussen veier jo 30 tonn, så dette her er ikke noe du tar med deg på landeveien og kjører langtur med. Nå drar den veldig tungt, så nå har vi kommet inn i løs snø, og nå holder jeg samme pedaltrykk som jeg gjorde tidligere, men nå vil den ikke gi meg den hastigheten som jeg var i stad. Så det er tydelig det at underlaget suger enorm kraft, og da er det viktig at vi har de 800 hestekreftene. Etter at
bussen kom fra Amerika, så ble bussen satt på et verksted i Hafnarfjordur, og der har den blitt bygd opp til det kjøretøyet den i dag. Og all inspirasjon og alt som i bussen inspirert av eieren selv. Eieren hadde vært på togtur i Sveits og sett disse linjene som går igjen i bussen. Her fremme så blir det litt smalere. Det nesten litt som å kjøre en Scania Interlink for eksempel. Jeg tullet litt med det i sted, at det bra at du har en aerodynamisk front, sånn at du virkelig kan utnytte lufttrykket på den høye hastigheten vi kjører. Mye av tiden ligger denne bussen her bare i 10-15 km i timen, så det bra at luften virkelig får en aerodynamisk front her fremme. Så alt her inne, det hjemmelaget av en egentlig verksmester på Island i Hafnarfjordur. Kan det være Islands Reodor Felgen? Det tror jeg det må være. Og hvilken gærning det som finner ut at nja, vi setter på 2 meter svære hjul på den, og skal vi bare ha 4? Neida, vi tar 8. Velkommen til Toms tekniske hjørne. Jeg skal ta deg en runde rundt bussen og se på de tekniske løsningene, men først må vi jo så ta en titt på denne grillen. Bussen her har egen innebygd grill, så skal du ha en pølse? Vi kan jo starte med fronten av bussen. Eller fronten minner jo mye om en Volvo lastebil, og det helt riktig, for det jo en Volvo FMX denne hytta kommer ifra. Det det eneste Volvo-komponenten som på dette kjøretøyet. Frontruta på denne her, det ikke mye som minner om en Volvo frontrute. Det faktisk en MAN frontrute. Så de har sånn lett blanding av deler fra alle slags typer kjøretøy. Hvis du ser opp her, så henger Thors hammer. Og det litt for å illustrere Island, vikinger, og at dette her jo et solid stykke massivt jern. Chassiset på denne her bussen her jo opprinnelig en E1-chassis, altså Emergency One, som var betegnelsen på den utrykningskjøretøy som dette her var, en brannbil rett og slett. Denne bussen her utstyrt med 2 dører, en fremme og en på midten. Den faktisk har en 3. dør også, og det på førersiden. Sånn at du har muligheten for sjåføren å hoppe ut på forkant, eller ved en nødstilfelle at du må bruke den som en nødutgang. Her har vi de solide labbene. Og det jo, når du har fullt trykk i de, så de på rundt 2 meter høye. Og det jo egentlig beregnet for jordbruk, så det jo traktordekk. De tåler jo å kjøre med veldig lavt trykk, ned i bare et par PSI, og opp til, faktisk så står det på de at de tåler 25 bar, og det enormt lufttrykk. Her har vi midtdøra, og skulle du nå stege ut derifra og ned, så det cirka en god meter. Så da har de løst det med 2 hydrauliske stigtrinn. Neste bussen som faktisk under produksjon, den vil bare ha dør på midten. Når vi kommer til hekken på bussen. Og som dere legger merke til, så det innebygd underkjøringshinder på denne her, som dere kan senkes ned når den kjører på normal vei. I tillegg så står der en Caterpillar C18 på 850 hester i hekken her. Du har en nødutgang også bak her. Hvis det skulle være grunn til å bruke den, så har du mulighet til å rømme bussen fra front til hekk. Og dette her var Toms tekniske hjørne, og nå tar vi og snur bussen, og så kjører vi tilbake til utgangspunktet. Det helt utrolig. Her sitter jeg og så kjører jeg Odins hest Sleipner, den 8-beina hesten, oppe på en fantastisk isbre, altså faktisk den nest største isbreen i Europa. Dekkene som altså 2 meter høye egentlig produsert for traktorbruk, og de doble. Det vil si at de har samme konstruksjon som dekkene på en militærkjøretøy Hummer. De 4 akslene individuelle, det vil si at alle uavhengige av hverandre. Det mekanisk overførsel fra girkasse til alle aksler. På grunn av den store effekten i maskinen, så har de valgt å kjøre kraften via en torque converter inn på Allison-kassa. Sånn at vi sikre på det at ikke det blir en overbelastning av både motor, girkasse eller aksler. For å oppsummere denne her bussen, så må jeg jo si det at følelsen uansett jo unik. Det finnes en av den her i hele verden, og den sitter jeg og ratter akkurat nå, midt
på Langjökull på Island. Det er en enorm buss, og passasjerer og mennesker tar bilder av den. Den vekker oppsikt, og den tar seg gjennom alt av terreng. Du kunne sikkert kjørt gjennom brennende, glødende lava uten større problem. Du sitter godt, og du har en fantastisk fjæring, en helt uavhengig fjæring på 8 hjul som driver deg over dette her enorme terrenget. Jeg vil si at dette her er noe av det råeste av det råe jeg har gjort i hele mitt liv, og i tillegg så har vi fått en sånn fantastisk vakker dag her ute på fjellet. Nå kommer det mer og mer blå himmel, og nei, dette her er en stor, stor drøm. Tusen takk til gutta som driver denne her Sleipner, så vi fikk lov til å komme hit til Island i dag og oppfylle en av de drømmene jeg ikke visste jeg hadde. Tusen takk for at du så filmen vår her i dag, og om du liker det du ser, sorry, jeg ser ingenting, så klikk på knappen der nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses, forhåpentligvis ser du meg, jeg ser ikke deg, på en annen plass, i en annen buss. Ha en god dag!